Har du hørt at Erna Solberg har fått seg jobb på Fisketorget? Hæ? Jeg trodde det var på Bakkerbrun hun hadde fått jobb. Hvor Bakkerbrun? Hva mener du? Nei, jeg trodde det var i... vet du, det Åsane. Se, jeg tror jeg det heter Åsane. Du vet, det er IKEA, sant? Ja. Eller, det der råttende stedet der, hvorfor vil hun jobbe der? Ja, jeg vet ikke, det er vel kun rare mennesker som bor i Åsane. Eller, hun bor i bedre byer, sånn som Laksevåg, ikke sant? Det er jo... Ja, det er sånn fem... Eller, Salus kanskje, det... Nei, det lukter litt der, det er ikke helt... Jeg vet, det stinker. Stinker hver en Fyllingsdal. Jeg kommer Knarvik, da. Knarvik? Tuller du meg med din kødd? Nei. Tuller du meg nå? Jævla kødd!